Hei og velkommen tilbake til studierommet i kjelleren, som jeg kaller det aller helligste. Vi holder på her med formålsserien, og det vi ser på da er formålet med hele Bibelen. Bibelen er jo Guds kjærlighetsbrev til oss, og det vi har sett på her i formålsserien er at hele Bibelen fra begynnelse til slutt handler om frelsen og frelsesverket. Og vi har sett dette i skapelsen, og vi har sett dette videre i de andre delene. Og hvis du ønsker å se noen av de andre delene, så er det bare å gå inn på bloggen min på larshaukland.com, så finner du videoer. Så går du ned til der formålsserien er, så finner du den delen du ønsker å se på. Så enkelt er det. I dag er det altså del nummer 7, og vi ser på formålet ved Noas frelse. Teksten for i dag er funnet i hele tre kapitler, så jeg skal ikke lese gjennom alt det nå i begynnelsen. Men det er altså fra 1. Mosebok kapittel 6, 7 og 8 at vi leser om Noa og frelsen gjennom Noa. Jeg skal bare lese litt til innledning de første versene i kapittel 6. Der står det i 1. Mosebok kapittel 6. Da nå menneskene begynte å bli mange på jorden, og de fikk døtre, da så Guds sønner at menneskenes døtre var vakre, og de tok seg hustruer, hvem de hadde lyst til. Da sa Herren, min ånd skal ikke til evig tid gå i rette med menneskene. I sin villfarelse er de kjød, og deres dager skal være 120 år. Kjempene var på jorden i de dager, og like så siden, da Guds sønner gikk inn til menneskenes døtre, som fødte dem barn. Dette er de mektige menn i gammel tid, de navngjetne. Herren så at menneskenes ondskap var stor på jorden, og at alle tanker og hensikter i deres hjerter var onde hele dagen lang. Da angret Herren at han hadde skapt mennesket på jorden, og han var full av sorg i sitt hjerte. Og Herren sa, «Jeg vil utrydde jorden fra jorden, menneskene som jeg har skapt, både mennesker og fe og krypdyr og himmelens fugler, for jeg angrer at jeg har skapt dem. Men Noah fant nåde for Herrens øyne.» Dette er altså innledelsen, og vi skal komme inn og se på noen av de forskjellige versene her. Og det er jo sånn at når vi begynner på en av disse delene, så har jeg ikke peiling på om det tar 15 minutter eller 45 minutter. Jeg bare går gjennom notatene mine, så får vi se hvor lang tid det tar. Men disse kapitlene her da, kapittel 6, 7 og 8, de gir oss et mørkt og trist bilde av menneskeheten. Etter ca. 2000 års prøve, så ble det altså en total flipp med menneskeheten. Menneskene var onde og gjorde det som de ønsket å gjøre selv. Men så er det jo sånn at når menneskene har feilet, så kommer Gud med sin nåde og sin frelse. Og han kommer og tilbyr sin nåde og sin frelse. Sånn er det alltid. Nåden kommer når menneskene er fortapt og uten håp. Ofte ser vi det at når vi kommer på slutten av oss selv, og ikke har mer å gi, da er det Gud kommer inn og forandrer livene våre. Noah og familien hans som gikk ut til arken, de er et bilde på Kristus og hans hellige, menigheten, kirken, som blir reddet ut av denne onde verden. Vi skal borttrykkes, menigheten skal borttrykkes fra jorden før trengselstiden. Mens Noah og familien hans, de ble reddet ut av flammen ved at arken ble lagret. Så, jeg har 7 punkter i dag også. Så jeg skal forsøke å gå gjennom, forhåpentligvis ikke ta alt for lang tid. Det første
skal jeg lese i 1. Mosebok kapittel 6 og vers 13. Da sa Gud til Noah, «Nå vil jeg gjøre ende på alt kjød, for de har fylt jorden med vold. Se, jeg vil ødelegge både dem og jorden.» For en elendig slutt dette var. Legg merke til at dette her var slutten på alt kjød. Vi finner her punkt nummer 1 altså. Det er den hellige dommen. Vi ser en hellig dom her i vers nummer 13. Evolusjonen spår en annen slutt, men den guddommelige dommen, den er endelig. Det er altså menneskeheten som skal straffes. Dette er en hellig dom, og ikke så veldig mye annerledes fra den dommen som vil komme over denne verden snart, når denne jorden skal opphøre. La oss se litt hva andre steder i Bibelen sier om dette. Vi går til Johannes kapittel 3 og vers 6. Der snakker Jesus med Nikodemus, og så der sier da Jesus i kapittel 3 og vers 6, «Det som er født av kjødet er kjød, og det som er født av ånden er ånd.» Det er viktig å vite at det åndelige og det kjødelige, de kan ikke være sammen. Kjødelighet er synd, åndelighet, det er der vi har frelsen. Og det går ikke an å tilfredsstille menneskelige, fysiske behover med åndelighet, og heller ikke det motsatte. Et fysisk, altså et rent åndelig behov, kan du ikke tilfredsstille med fysiske ting. Dette er en sannhet som vi finner i Bibelen. La oss gå da til Romerne 8:8. I Romerne 8:8 så står det, ja, det er litt av det samme. Der skriver Paulus, «For de som er i kjødet kan ikke være Gud til behag.» Det er sånn at når vi er kjødelige, når vi er syndige, så kan vi ikke tilfredsstille Gud. Ufrelste mennesker, det er slutten på det antatt gode liv. Og dette blir sett av en hellig og rettferdig Gud når vi leser om Noah og arken. De ufrelste menneskene skulle dømmes, og de skulle ikke få leve sine gode liv lenger. Men en hellig og rettferdig Gud ville dømme verden, og han kom altså med denne hellige dommen sin i kapittel 6 og vers 13. Så hvis vi går tilbake til 1. Mosebok igjen, så skal vi se, etter den hellige dommen så ser vi at det var en hellig plan. I vers nummer 14, fremdeles kapittel 6, så står det at Gud sier, «Bygg deg en ark av gofar tre. Du skal innrede den med rom og stryke den innvendig og utvendig med bek.» Ja, det er mange ting som vi kunne kikke på her, og den innledningen som vi leste her også, den med Guds sønner, det er mye som kan sies her, men jeg vil jo henvise til min bok, Dinosaurmannens andagsbok, det her de første tre månedene, andaktene på de første tre månedene har å gjøre med de første 11 kapitlene i 1. Mosebok, så hvis du er interessert, så kan jeg henvise til de, med mindre jeg skriver eller sier noe om det, sånn tilfeldig på andre steder. Men vi ser også her en hellig plan. Noah og familien kunne ikke ha slippet unna dersom Gud ikke hadde delt sin plan med de. Han hadde en hellig plan om at de som hørte på han,
skulle slippe å bli, å omkomme under vannflammen. Det er sånn at vi har våre begrensninger. I 1. Korinterbrev kapittel 2 og vers 10 og 11 så står det: «Men for oss har Gud åpenbart det ved sin ånd, for ånden utforsker alle ting, også dybdene i Gud. For hvem blant mennesker vet hva som bor i et menneske, uten menneskets egen ånd som er i ham? Slik vet heller ikke noen hva som bor i Gud, uten Guds ånd.» Så vi ser det at vi mennesker, vi har våre begrensninger, og frelsen som er tilgjengelig, den er alltid fra Gud. Dette var en åpenbaring av nåde, og vi kan sammenligne her, vi ser Noas ark, vi ser Jesu frelseverk. Vi ser det at det er likheter mellom arken og Jesus. Og Gud la på Jesus all vår synd, sånn at vi kunne bli frelst. Så vi har sett den hellige advarselen. Skal vi se tilbake i 1. Mosebok på kapittel 6. Vi har sett altså en hellig dom og en hellig plan, og ser vi en hellig advarsel. Det har vi kommet ned til vers nummer 17. «Og se, jeg lar en vannflom komme over jorden for å ødelegge alt kjød under himmelen som det er livsånde i. Alt som er på jorden skal omkomme.» Dette var en alvorlig advarsel til Noah og de som levde på hans tid. Det er så nådefullt å gi oss en frelsesvei i Kristus og advare oss om den kommende vrede. Akkurat sånn som Noah ga advarsel til de som bodde på hans tid. La oss se i Lukas kapittel 3 og vers 7. Lukas kapittel 3 og vers 7, så står det: «Han sa det til folket som dro ut til ham for å bli døpt av ham. Ormeyngel, hvem lærte dere å flykte fra den kommende vrede?» Det var ikke bare Noah som informerte om en kommende dom. Det gjorde også døperen Johannes her, og Jesus også advarte om denne en kommende dom som skulle komme. Og der finnes ingen redning for de som ignorerer Jesu nåde, eller Guds nåde. La oss se i Hebreerne, kapittel 2, vers 3. I Hebreerne 2, 3 så står det: «Hvordan skal vi da unnfly om vi ikke akter så stor en frelse? Denne frelse, som først ble forkynt av Herren, ble stadfestet for oss av dem som hadde hørt ham.» Vi har hørt Jesus. Vi har hørt hva han har å fortelle om enden som kommer. Og vi er blitt advart om at vi må komme til han, og at han vil redde oss, at han har frelse å gi til oss. Men vi må også huske på Lots kone, som i Lukas 17,32. Husk at Lots kone snudde seg rundt og ble til en saltstøtte, fordi hun kikket tilbake på Sodoma og Gomorra. Vi må ikke se tilbake, vi må se frem, vi må se mot Jesus, for vi har fått en hellig advarsel som vi må lytte til. Så kommer vi til nummer 4, og da kommer vi til 1. Mosebok kapittel 7. Første verset der sier dette: «Så sa Herren til Noah, gå inn i arken, du og hele din husstand, for bare deg har jeg funnet rettferdig for meg i denne slekt.» Vi ser her en
punkt nummer 4, en hellig intervensjon. Intervensjon betyr inngripen. Det betyr når du griper inn og gjør noe. Og Gud gjør det ofte. Han som laget forsørgingen, han sendte også invitasjon. Vi snakker her om Gud. La oss se Matteus kapittel 9, vers 28. Der leser vi. Etter at han var kommet i hus, gikk de blinde inn til ham, det er Jesus. Og han spurte dem, tror dere at jeg kan gjøre dette? De svarer, ja, Herre. Tror vi på denne invitasjonen? Tror vi på denne intervensjonen, på denne inngripen fra Gud? Han har sendt en invitasjon til oss, og vi må tro på han. Gud ga sin sønn opp til døden for oss. Og når vi forsøker å høre på alle andre, på folk som er flinke å preke og tale, så kommer Gud og sier, hør ham. Hør på Jesus. Det er Jesus som er det perfekte. Det er Jesus som har det ekte budskapet til oss. Det er mange som taler sant, hans ord. Men for å være helt sikker, så må vi gå til kilden. Vi må gå til Gud selv. Vi må gå til Jesus. Og Jesus, han bønnfalt Faderen om oss. Og Gud, han har et nådefullt formål. Det er jo formålsserien, så da holder vi på med formålsserien. Og det han ønsker å gjøre, det er han ønsker å frelse oss. Og han ønsker å frelse vårt hus, altså vår familie. I Apostlenes gjerninger, kapittel 6, og vers 3, så leser vi, brødre, velg derfor ut blant dere 7 menn som har godt vitnesbyrd og er fylt av ånd og visdom. Dem vil vi sette til denne oppgaven. Gud bruker sine utvalgte menn til å komme med intervensjon til oss i dag. Han ønsker at disse utvalgte mennene og kvinnene, når de kommer ut i verden, at de skal fremme Guds nådefulle formål, som er å frelse både oss og vårt hus. Det er familien vår. Og mange av oss har fått oppleve dette, og det er en stor glede som ikke kan beskrives. La oss så se det femte punktet. Hellig sikkerhet. Da er vi i kapittel 7 og i vers 16. Der står det, de som gikk inn var han og hun av alt kjød, slik Gud hadde befalt ham, og Herren lukket etter ham. Dyrene gikk inn i arken, 2 og 2. Ja, noen var det 7 av de som var rene dyr, det var det 7 og 7. Men det var 2 og 2 av de fleste dyrene. Og så står det at Herren lukket døren til arken. Når Herren lukker noen inne, så er vi trygge. Når Gud lukker, så kan ingen åpne. Dersom noen entrer inn, så skal han bli frelst. Og han skal bli bevart, og han skal bli trøstet. Vi ser om vi kan finne skriftstedene på dette her. Først så har vi Johannes 10, 9. Dersom noen entrer inn, skal han bli frelst. Johannes 10, 9 sier, jeg er døren. Om noen går inn gjennom meg, skal han bli frelst. Og han skal gå inn og gå ut og finne føde.
veldig viktig skriftstil. Og så har vi 1. Peter 1,5. For vi skal ikke bare bli frelst når vi entrer inn, vi skal bli bevart. Og 1. Peter 1,5 sier: «Dere som ved Guds makt blir holdt oppe ved tro til den frelse som er ferdig til å bli åpenbart i den siste tid.» Vi blir holdt oppe ved tro, det vil si vi blir bevart i Gud. Og det siste er at vi skal bli trøstet ved Gud. Og da kommer vi tilbake til Johannes. Og kapittel 14 og vers 16. Der står det: «Jeg vil be Faderen, og han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal være hos dere for evig.» Da, ta med vers 17. «Sannhetens ånd, som verden ikke kan få, for den ser han ikke og kjenner ham ikke. Dere kjenner han, for han blir hos dere og skal være i dere.» Det er den hellige ånd som er trøsteren, som kommer, den kommer og skal trøste oss. Og det trenger vi virkelig. Og det er en hellig sikkerhet vi snakker om her. Å bli stengt inne av Gud, det er å bli stengt ute fra verden. Fra verdens lyster, fra verdens synd og fra verdens dom. Dersom livet ditt er gjemt i Kristus, så skal vi søke det som er ovenfor. Så vi har en hellig sikkerhet. La oss da se nummer 6, hellig forsiktighet. Da kommer vi til kapittel 8 i 1. Mosebok. 1. Mosebok 8:1 sier: «Men Gud kom i hu Noah og alle ville dyr og alt feet som var med ham i arken. Og Gud lot en vind blåse over jorden, og vannet sank.» Hellig forsiktighet. De som gjemmer seg, de vet hvor en skal søke, hvor en skal lete. De som er gjemt av Gud, de blir alltid husket av Gud. Alle som er stengt inne i Kristus, sånn som Noah, er stengt inne til tro. Det er et velsignet privilegium å være et sted hvor dommen ikke kan nå oss, og hvor vi ikke kan bli glemt av Gud. Tenk så heldige vi er at Gud har gjemt oss. Så er det siste, punkt nummer 7. Hellig oppdrag. 1. Mosebok kapittel 8 igjen, og jeg skal lese vers 16. «Gå ut av arken, du og din hustru og dine sønner og dine sønnekoner med deg.» De skulle gå ut av arken. Og det viktige poenget her, det viktige ordet som vi må huske, det er ordet «gå». Og tro meg, vi kunne snakket i timevis om akkurat dette ordet «å gå». Det er mange taler, mange prekener vi kunne hatt om ordet «å gå». Det er å være aktiv, å være i aktivitet og gjøre noe. Men la oss ta oss og begrense dette her til akkurat det vi snakker om her. Vi går inn for å bli frelst. Og så går vi ut for å vitne. Vi går, vi går, vi går her, vi går der som Gud vil at vi skal gå. Vi blir først tatt ut av verden, før vi kan igjen bli satt inn i verden. De som går inn og ut vil finne beite. Til de frelste så sier Gud: «Kom inn. Kom inn til meg.» Jesus sier: «Kom til meg.» Vi må komme inn til Gud.
ta imot den frelsen som han har for oss. Og når vi så blir frelst, så sier han til de frelste, kom ut. Gå ut. Gå til alle folkeslag i hele verden. Gå og forkynn evangeliet. Gå og gjør alle folkeslag til disipler i det dere døper dem i Faderens og Sønns og Den hellige ånds navn. Det er Matteus 28. Guds ord til oss er gå ut. Vi må gå ut, vi må være i bevegelse. Nå har vi så mye sånn power steering i bilene våre, så dette stemmer ikke helt i dag, da. Men for noen år siden, når jeg var yngre, hvis du hadde en bil og den sto i ro, så var det ofte veldig vanskelig å snu på rattet når bilen sto stille. Men når bilen beveget seg, da var det lett å styre bilen hvor den skulle kjøre. Sånn er det med oss når vi er kristne. Når vi er i bevegelse, så er det lettere for Gud å styre oss. Vi må gå. Vi må gå ut. Vi må gå ut av arken. Vi må gå ut i verden og fortelle dem om Jesus Kristus og om frelsen som er tilgjengelig. Dette er vårt oppdrag. Hvis ikke vi var her på grunn av dette oppdraget, så kunne vi jo alle ha kommet hjem til Herren når vi ble frelst. Sånn, når vi ble frelst, så plutselig, sjupp, så var det oppe i himmelen. Men sånn er det ikke. Gud kom til oss og sa, gå ut i verden. Jesus sa, han ga oss misjonsbefalingen om at vi skal gå ut og gjøre alle folkeslag til disipler. I det vi døper dem. Og lære dem opp i hva Gud har å si til oss. Og dette er viktig. Dette må vi gjøre. Det er vår oppgave. Det er vår plikt. Men det er jo ikke det som frelser oss. Men vi er frelst til gode gjerninger. Så jeg forlater dere med denne tanken, og så får vi se når del nummer 8 i formålsserien kommer ut. Gud være med dere.